Fiskehuset er jo en veldig konkret historie som går over 7 dager. Ivar var for meg helt uforutsigbar og uventet, og en person som lignet på naturen. Og det er på en måte en parallell til vattnet, som er gåtefullt. Et svart fjellvatten som speglet seg 100% i. Så jeg liker å tro at fiskehuset er konkret, men fortellingen er åpen.